Velkommen til Nils Kristen Sandtrøen fra Arbeiderpartiet. Dere har jo et litt tynt dyrevelferdskapittel, men er det likevel noen spesielle dyrevelferdstiltak og saker som Arbeiderpartiet vil prioritere i en eventuell ny regjering? Ja, vi har flere konkrete prioriteringer på gang. For det første så har jo vi Arbeiderpartiet nå vært et av de ledende partiene i kampen mot høyreregjeringen sine kutt i mattilsynet, som vi ser har fått negative konsekvenser for dyrevelferden. Og lenge før NRK Brennpunkt med sine dokumentarer tok opp dyrevelferd i svinenæringen, så varslet vi om dette til daværende landbruks- og matminister Jon Georg Dale fra FRP. Han ignorerte dessverre det vi fortalte om behovet for mer ressurser i mattilsynet, som nå mange veterinærer forteller åpent om at kutt fører til små ressurser som går utover dyrevelferden. Og derfor så er mattilsynet og en bedre veterinærdekning i hele landet noe som vi vil kjempe for, både for å sikre dyrevelferd og dyrehelse for både hus og kjæledyr i hele landet vårt. Er det noen regelendringer dere vil fremme? Ja, vi har jo nå sett, Siri, at det dessverre er mange regler som allerede brytes, og lovverk som ikke følges. Og det er vi klare på at dermed må både ressursene og rutinene skjerpes inn, sånn at dyrevelferdsloven følges opp for både alle kjæledyr og alle produksjonsdyr. Det er jo viktig både for dyrene og for klima og naturen at vi reduserer kjøttkonsum og produksjon. Hva vil Arbeiderpartiet gjøre for å redusere den masseproduksjonen av dyr og kjøttforbruket? Det aller viktigste for miljøet både i Norge og i verden, det er å forsterke en lokal basert matproduksjon som er i takt med det naturgrunnlaget som finnes lokalt. Og i vårt land, med mye fjord og fjell, vi ligger langt mot nord, så betyr det blant annet at vi må forbedre bruken av utmarksbete, som både er bra for dyrevelferden og for biologisk mangfold. Det er mange sjeldne insekter og planter som lever i samspill med drøvtyggere. Og den internasjonaliserte, storstilte matproduksjonen med plantasjejordbruk blant annet, det får konsekvenser for grunnvann og biologisk mangfold internasjonalt, så derfor må vi tenke globalt og handle lokalt. Nå er det sånn at flere beitedyr vil jo stå i kontrast til de truede rovdyrene, og Arbeiderpartiet har dessverre et ganske negativt kapittel om de truede rovdyrene. Vil dere ikke bedre vernet av truede rovdyr også, nå i naturkrisas tid? Arbeiderpartiet har tvert imot en veldig balansert politikk som ivaretar velferden for både folk og dyr, og rovviltforliket som ivaretar levedyktige bestander av rovvilt skal følges opp. Og det gjelder jo og den delen av rovviltforliket som sørger for at det er mulig med en levende og sterk beitenæring, som også sikrer dyrevelferden til husdyr på beite og muligheten for folk til å ha matproduksjon som arbeid i disse områdene. Og det betyr at Stortingets demokratiske fattet vedtak skal følges opp her som på alle andre områder i demokratiet. Så dere mener det er bærekraftig at de er truet? Vi mener at Stortingets demokratiske vedtatte bestandsmål som gjelder til enhver tid skal følges opp. Sveinung Rotevatn fra Venstre, hva vil dere prioritere av dyrevernsaker hvis dere kommer i regjeringen? Venstre prioriterer alltid dyra når vi har muligheten til å utøve maktinnflytelse. Det har vi gjort i regjering i denne perioden, blant annet med avvikling av pelsdyrnæringen, og det vil vi gjøre igjen. Og det er jo dessverre slik at det er mange viktige dyrevelferdssaker som gjenstår å få ordnet opp i. Jeg kan nevne et par ting vi vil gjøre. Det ene handler om hva type raser vi tillater i jordbruket, for eksempel den hurtig voksende raser, der det går utover dyrevelferden til kylling, for eksempel, det må vi få slutt på. Vi må få på plass ordentlig ID-merking av både hunder og katter, slik at vi unngår at de blir behandlet dårlig og dumpet, og alt det vi har sett forferdelige bilder av. Vi må sørge for at en får rydde opp i det som handler om straffeloven, slik at det å
drepe dyr og gjøre skade på dyr, får et høyere straffenivå og ikke blir behandlet som verdig av skade på eiendom. Og så er vi jo nødt til å sørge for at dyr blir behandlet med respekt og har egen verdi på alle mulige måter i lovverket, i matproduksjon og ellers. Og det vil være viktige dyrevelferdssaker for Venstre hvis vi får muligheten til å sitte i en ny regjeringsforhandling, og uansett vil vi jobbe for det på Stortinget. Vi vet jo nå at kjøttforbruk og produksjon må ned, både for dyrenes skyld og for klima og naturens skyld. Og dere har det i programmet. Hva vil dere gjøre for å få til det? Den gode nyheten er jo at måten norsk jordbruk er innrettet på, det er jo ikke en naturlov, snarere tvert imot. Det er veldig detaljert styrt gjennom jordbruksoppgjør og støtteordninger. Det betyr at det er mulig å endre på det, og at det er politisk bestemt. Vi ønsker å endre på det. Vi mener at den må prioritere mer bærekraftig matproduksjon, prioritere frukt og grønt særlig, og at folk bør ete mindre rødt kjøtt, både av hensyn til dyrevelferd og miljø, men også av hensyn til klima. Så vi kommer til å jobbe for å vri jordbruksstøtta i grønnere og mer dyrevennlig retning. Det er det fullt mulig å gjøre, og det har Venstre tenkt å gjøre hvis vi får muligheten av velgerne. Så er det de truede dyrene. Hva vil dere gjøre for å gjøre forholdene bedre for de truede rovdyrene i norsk natur? Rovdyra, de hører hjemme i norsk natur, og vi har en plikt til å ta vare på dem. De har rett til å være her, og vi må ha bærekraftige stammer. De bestandsmålene som Stortinget har vedtatt for de ulike rovdyra er dessverre for lave. Venstre mener at vi bør ha høyere bestandsmål, og at vi må føre en rovviltforvaltning der vi sørger for at vi behandler rovdyra med respekt. Og at den ikke lar aktivister som ikke ønsker rovdyr i det hele tatt, få lov til å bestemme tempoet. Så det er klart at det finnes noen tilfeller der rovdyr begår stor skade, og der en må vurdere uttak, men det skal alltid sitte langt inne, og en effektiv zoneforvaltning, det er den viktigste måten å sørge for det på. Og så tror vi også at disse rovviltnemndene som vi har, som skulle være konfliktdempere, har vist seg å være det motsatte, og da må en gjøre endringer på det, slik at vi kan få ned konfliktnivået i rovviltforvaltningen, og det er det all grunn til å jobbe for. Er det flere konkrete tiltak som dere ikke har fått gjort nå, som dere ønsker å gjøre for rovdyrene? Ja, det viktigste er jo bestandsmålene. De må endres. Og så er det dette med rovviltnemnden, og det er også et viktig poeng. Og så må vi alltid ha en kritisk vurdering av hva type jaktmetoder vi tillater og så videre. Altså, av og til så må en felle rovdyr, men da er det viktig at det skjer på en måte som ikke er ødeleggende for dyra sin velferd, det har med måten å jage deg på, for eksempel. Så det må vi også passe på. Velkommen til Guro Angell Gimse fra Høyre. Høyre har et ganske kortfattet dyrevelferdskapittel, delkapittel, men er det noen spesielle saker dere vil realisere for at dyr skal få det bedre hvis dere kommer i regjering igjen? Ja, vi har jo i nåværende regjering vært opptatt av å gi dyra bedre vern og har etablert dyrepoliti, blant annet i enkelte politidistrikt, som ser ut til å bidra til økt fokus på dyrevelferd. Så det her vil vi fortsette med å etablere i alle politidistrikt. Så har vi i programmet vårt sagt at vi vil øke strafferammene for grove brudd, og også øke strafferammene for mindre brudd på dyrevelferdsloven. Og så er det også sånn at det er en del dyreeiere som ikke etterkommer pålegg fra Mattilsynet blant annet, og da vil vi at det i større grad skal være automatisk at man kan ta ifra vedkommende retten til å ha dyr. Så vil vi også ha en høy dyrevelferd generelt i alle dyreslag. Er det noen regler dere vil endre og gjøre bedre? Det er jo altså hvor man hjemler her som vi har i programmet vårt, det har ikke jeg noen formening om, men det er jo klart det at vi øker strafferammene, det vil jo bety en endring av straffeloven blant annet, så det her medfører jo regelendring, de forslagene som vi har kommet med.
Vi vet jo at både for dyrenes skyld, for klima og naturens skyld, så vi nødt til å kutte ned på kjøttforbruk og produksjon. Hvordan skal Høyre få til det? Altså, vi vet jo det at bonden jo veldig ansvarlig når det kommer til klima og miljø. De har ufortjent fått et dårlig rykte, synes jeg. De var jo den første, eller altså næringen var den første som inngikk en forpliktende klimaplan med regjeringen om kutting av 5 millioner tonn CO2-ekvivalenter i 2019, og har jo etter det bidratt til å lage en plan. Så vi Høyre har hele tiden sagt det at klimaarbeidet i landbruket, det må skje etter samarbeid med bønder og faglagene deres. Men, altså, hvis det sånn at de ikke innfinner seg, da, hvis de ikke greier å levere, så må vi jo selvfølgelig komme med noe mer inngripen inn som så, men sånn som vi ser det i dag, så tar de klima og miljø på aller høyeste alvor. Og, men kostholdstiltaket er regjeringens ansvar. Hva vil Høyre gjøre for å fremme kostholdstiltaket, altså mindre kjøtt? Vi jo opptatt av at vi følger reglene som vi har fått av helsedirektoratet på kosthold. Og så det jo sånn i dag at menn vanligvis ligger litt over i forbruket av kjøtt, og kvinner ligger litt under de anbefalingene som Så vi ser jo ingen grunn til å skjerpe inn det regelverket som direktoratet har kommet med nå. Det jo et faglig råd som vi forholder oss til. Da må vi over til rovdyr. Dere sier lite om rovdyr. Hvordan vil Høyre sørge for at vi bevarer de store rovdyrene som alle truet? Det jo en kjempeviktig balanse dette her med bønders mulighet til å ha dyr ut i naturen og muligheten for rovdyr til å eksistere som en del av artsmangfoldet her. Så for Høyre så det utrolig viktig at vi følger Stortingets enighet om rovdyr og at vi forvalter det her med uttak og av dyr når det nødvendig etter beste evne. Velkommen Silje Hjemdal fra Fremskrittspartiet. Tusen takk. Hva vil Fremskrittspartiet prioritere av dyrevelferdssaker hvis dere kommer i regjering? For Fremskrittspartiet så har det vært veldig viktig å få på plass et dyrepoliti. Det viktigste for Fremskrittspartiet nå å sikre et dyrepoliti i hele landet, og ikke minst skjerpe straffenivået for mishandling og vold mot dyr. Og en annen sak som jeg tror kanskje noen er også opptatt av, det at vi ønsker å stanse import av kjøtt fra produksjonsdyr som slaktet uten bedøvelse. Vi har også lyst til å ha en lovgjennomgang og sikre at loven oppstiller klare objektive krav til dyrevelferd i alt av dyrehold, inklusiv da typisk transport og slakting. Og ikke minst på tampen så må jeg få lov å si at vi utålmodige på ny hundelov. Ja, det enda, dere nevnte regler. Det flere konkrete regler som dere mener bør forbedres for dyr? Jeg tenker at blant annet det å se på straffenivået som jeg nevnte når det gjelder mishandling av dyr viktig å se på. Vi har også sett flere skremmende dokumentarer, blant annet når det gjaldt for eksempel griseindustrien. Så jeg åpen for alle innspill når det gjelder forbedring av velferden til dyr. Nå vet vi jo at kjøttkonsum og produksjon bør reduseres både av hensyn til dyr, men også klima og natur. Vil FRP gjøre noen tiltak for å få ned kjøttkonsumet, eller i alle fall få opp konsumet av planter? Altså, Fremskrittspartiet jo veldig tilhenger av at enkeltindividene og de selv må få muligheten til å ta opplyste valg på egen måte. Og dersom man ønsker å redusere sitt kjøttforbruk av hensyn til om det dyr, natur, klima, så det et valg vi mener at den enkelte må få lov å ta selv. Men det jeg synes bra at man ser at stadig flere spiser mindre kjøtt,
og at markedet har respondert faktisk ganske bra på mange av disse nye tilbudene som er kommet. Jeg så blant annet det var en sånn vegan campingvogn eller sånn food truck i Bergen som kjørte rundt nå. Og det viser jo det at forbrukerne faktisk også etterspør disse produktene. Så jeg tenker at mye av markedet faktisk vil klare å regulere dette selv, og at de som da ønsker kjøttfrie alternativer ja, får bedre mulighet til det. Og man ser da også at det har tatt seg opp de siste årene. Men, da må jeg spørre om rovdyr også, ja. Trude rovdyr. Programmet deres er jo ikke så bra på det, men vil dere gjøre noen tiltak for å bevare de truede rovdyrene? Altså Fremskrittspartiet, vi ønsker å prioritere beitenæringen fremfor rovdyrinteresser. Det skal jeg kanskje være ærlig på. Og vårt primære standpunkt det er at vi ønsker et økt uttak av rovdyr i norsk natur. Men jeg synes allikevel det er veldig viktig å understreke at FRP også har vært en del av rovdyrforliket. Og at vi støtter opp om dette, og nettopp da for å prøve å redusere det konfliktnivået som man har satt mellom beitenæring og rovdyrinteresser. Så problemet er at rett og slett Stortingets rovdyrsforlik ikke i dag følges opp. Velkommen til Une Bastholm fra Miljøpartiet De Grønne. Hva vil De Grønne prioritere av dyrevelferdssaker i en eventuell regjering? Vi har jo veldig mye god dyre vernpolitikk. Jeg tenker at vi skiller oss litt ut da, ved at vi er et parti som sier at vi er nødt til å halvere kjøttforbruket i Norge. Vi sier jo ikke årstallet det skal ha skjedd, men vi sier at det må være et mål Stortinget jobber etter. Så jeg tenker at det å begynne å få til liksom, tiltakene for å klare å få ned kjøttforbruket, det kommer til å stå høyt på agendaen, også fordi det har jo stor påvirkning på klima og ja, klima- og ressursbruk da, en del miljøspørsmål rett og slett i tillegg til dyrevelferden. Og så er det noen lavthengende frukter, synes jeg, som ID-merking av kjæledyr for eksempel, veldig lavthengende. Rovdyrpolitikken også veldig naturlig at det er på agendaen når vi skal forhandle, fordi det er et viktig, tillegg til et viktig dyrevernspørsmål, så er det et viktig miljøspørsmål. Ja, da tok du de to andre temaene i sammenslengen, så da kan jeg egentlig bare få fortsette med å si hvordan dere skal få bedre politikk for rovdyra, mer kjøttkutt og bedre dyrevelferd. Så flere konkrete tiltak. Ja, på rovdyrene så der er det en ganske stor kamp egentlig som må skje da, for i hele tatt å kunne ha en forvaltning i Norge som tar naturen på alvor og dyremangfoldet. Vi mener jo at man skal sette som mål det som blir da i praksis en tredobling av antallet ynglinger for ulv for eksempel, som i dag. Så det er bare å få opp på en måte måltallet for hvor mange dyr man skal ha av de fire store rovdyrene. Og så ønsker jo vi egentlig en annen type forvaltning som er mye mer kunnskapsbasert, hvor litt mindre politisert, da. Litt mindre sånn, avhengig av hva den enkelte politiker i den enkelte regionen mener om ulv, men som faktisk tar på alvor respekten for økosystemet. Så vi ser jo egentlig for oss egentlig å legge ned rovdyrforvaltningen sånn som det er i dag, og opprette en mye mer faglig basert forvaltning, enten regionalt eller nasjonalt. For kjøttkutt så er det jo prøv å tenke, for vi har så mange forslag, men jeg tror jo liksom vi er jo et parti som sier at vi vil ta opp momsen på kjøtt, så vi mener det må bli dyrere med kjøtt, men for dyrene egentlig så er det jo også veldig viktig de endringene man gjør i landbruket som vi mener må handle om at du rett og slett, ikke sant, det kjøtt, nå spiser jo ikke jeg kjøtt, men for dem som spiser kjøtt så tror jeg at veien å gå er at det må være da såkalt kvalitetskjøtt, ikke sant? Litt mindre basert på en rask produksjon, volum billigst mulig, men hvor vi har satt strenge krav til dyrevelferd, hvor liksom denne industri-samlebåndsmåten å produsere kjøtt på ikke lenger er lov, men hvor du kan i hvert fall ivareta dyras velferd mens de er i livet, og så blir det et etisk spørsmål som den enkelte må ta om man velger å spise dyr eller ei. Og så har vi også politikkpunkter som for eksempel å
krever at det skal være vegetaralternativer i offentlige kantiner og kjøkken. Og har jo begynt litt arbeid i Oslo nå, veldig spennende. Det er jo, man får fort kritikk når man tør å røre kjøttet til folk, men det er jo absolutt nødvendig da. Og så var det siste du... 15 sekunder på konkrete dyreverntiltak ellers. Ja, nei, det er jo mye å gjøre på kjæledyrene egentlig. Det er ID-merking for hund og katt i første omgang, kanskje også kanin, men der ser jeg for meg egentlig alle kjæledyr bør ha en ID-merking. Og så mener jeg vi har ganske mye å gjøre på avl, altså kontroll på avl rett og slett, på kjæledyr og særlig hunder. Takk for at du stilte opp, Steine Reiten fra KrF. Da er jo spørsmålet, KrF har jo ikke så veldig mye om dyrevelferd i sitt program. Dere har ikke et eget kapittel, bare noen få setninger. Men er det likevel noen saker innenfor dyrevelferd som dere vil prioritere i en eventuell ny regjering? Ja, kanskje det viktigste signalet vi har gitt nå på slutten av stortingsperioden, det er at vi vil ha en egen stortingsmelding om dyrevelferd. Det skal være en melding som ikke bare tar for seg dyrevelferd i landbruket, men også dyrehold generelt i Norge. Og sist det skjedde var faktisk under Bondevik II-regjeringen for over 20 år siden, så det er på høy tid. Og en sånn stortingsmelding gir da et grunnlag både for å gå gjennom regelverk, lovverk, men også få en bred debatt om dyrevelferd i Norge. Er det noen spesielt konkrete områder hvor dere vil forbedre dyrevelferd, hvor dere ser at reglene er for dårlige? I likhet med de aller fleste andre, så ble vi i KrF sjokkert og opprørt både i 2019 og nå i 2021 over det vi har sett av mangel på god dyrevelferd i deler av svinenæringen. Så det å få orden på svinehold i Norge og sikre at dyrevelferden er god i norske svinebesetninger er viktig for oss. Og det en grunn til å understreke at i 2019 så sørget jo vår landbruks- og matminister Olaug Bollestad for at dyrevelferdsprogrammet for svineprodusenter ble gjort obligatorisk i forskrift. Og det at det nå blir varslet en stortingsmelding om dyrevelferd var da et svar på det vi så i 2021. Som sagt opprørte oss og gjorde at vi nå mener at vi må ha en bred gjennomgang av dyrevelferden og i landbruket. Mm. Ok, da må vi fortsatt holde oss litt i landbruket, fordi reduksjon av kjøttkonsum og forbruk er jo veldig viktig, både for dyr, for klima og for naturen. Hva vil KrF gjøre for å redusere kjøttforbruket og kjøttproduksjonen i Norge? Ja, vi ser det slik at når det gjelder produksjon av mat, så må vi tenke globalt. Og i deler av Norge så ligger det ikke til rette for å produsere annet enn gras. Men totalt sett i Norge. Og det betyr produksjon av melk og kjøtt. Så vi i KrF, vi har sagt at når det gjelder reduksjon av kjøttforbruk, så ønsker vi å bidra til det med å stimulere til gode råd om et sunt kosthold. Og der er det klart at økt konsum av planter og noe redusert kjøttkonsum blir anbefalt av kostholdseksperter. Ja, så over til rovdyr. Dere har jo veldig kort om rovdyr i programmet deres, men de er jo altså på rødlista alle sammen. Hvordan vil dere sørge for at Norge overholder Bernkonvensjonen bedre og beskytter truede dyr, inkludert truede rovdyr, bedre? La meg først understreke at vi ønsker at Norge skal ta på seg de forpliktelsene som tilligger oss gjennom Bernkonvensjonen. Men samtidig mener vi at rovdyrforvaltningen må skje gjennom en todeling, slik Stortinget har vedtatt, der vi har rovdyrprioritert område og beiteprioritert område. Og det er viktig for oss å sørge for at forvaltningen av rovdyra skjer i de rovdyrprioriterte områdene. Og da sier vi også at vi er åpne for raskt og effektivt uttak av rovdyr i beiteprioritert område. Velkommen til Arne Nævra fra SV. Hva vil SV ha som prioriterte dyrevernsaker i en eventuell regjering?
Vi må jobbe på veldig mange områder. Først og fremst for å vise at dyr levende liv, og de må behandles med respekt. Det må jobbe på mange plan. Jeg tror vi må gå inn I jordbruksforhandlingene når det gjelder husdyr, rett velferdskrav for belønningsmidler I jordbruket. Og så må vi rett og slett få nye, ja, det vi kaller holdsforskrifter, altså forskrifter for dyrehold. De må ha bedre plass, ha mulighet til å utvikle disse naturlige atferdene sine. Alle skjønner jo at grisen må rote litt, ikke sant? Alle skjønner at hønene må sparke litt. Altså det sånn atferdsmessige ting som de må få utløp for. Må få vekk mer av det industrielle jordbruket, sånn at vi må belønne den som har godt dyrehold. Og da må vi også ha, etter vår mening, en offentlig merkeordning for god dyrevelferd, som vi kan stole på og som blir kontrollert. Så vil vi dele opp mattilsynet I et dyretilsyn og et mattilsyn. Det faktisk ikke mat, alt som går på fire bein, tenk på hunder og katter og så videre. Sånn at det helt vesentlig, og så må altså da det nye dyretilsynet få mye flere midler. Vi må ikke komme med en hel masse sånne varslet tilsyn. Det må være uvarslet tilsyn I mye større grad. Og så må det være mye kortere tid mellom de første advarslene og til at rett og slett gården må stenges for dyrehold. I dag så går det altså gjennomgående 7 år. Det går rett og slett ikke an. Så det kanskje det aller viktigste. Og vi har jo jobbet veldig for dette her på Stortinget. Vi har blant annet fremsatt et forslag, et Dokument 8-forslag som det heter på Stortinget, I 10 punkter. Hvor vi tar for oss veldig mange av de sakene som blant annet Brennpunkt-dokumentaren om griseindustriens hemmeligheter tok opp. Da. Og det gjorde vi I samarbeid med blant annet Norin Haugen og med også dere I organisasjonen. Og det nære samarbeidet det må vi fortsette med, for jeg imponert av det dere får fram av fakta rundt dyrehold. Tusen takk. Da må jeg komme til neste spørsmål, og det kjøttkutt. Det viktig både for dyra, miljø, eller naturen og klima. Hva vil SV gjøre for å få ned kjøttforbruk og produksjon? Ja, kjøttforbruket må ned. Det ikke tvil om det, og det tror jeg snart alle mener. Spørsmålet hvordan vi skal få det til. Og da må vi nok innrette det sånn at I hvert fall reklamen for kjøtt må mer eller mindre vekk, og så må reklamen for de sunne produktene, det som lenger ned I næringskjeden også, ikke sant? Grønnsaker, frukt og grønt, må opp. Og det kanskje noe av det aller, aller viktigste. Det som dilemma her, det hvordan vi skal klare å omsette da grasproduksjon som vi har I distriktene til næring for mennesker. Og Men da må jeg over til neste spørsmål, og det hvordan vil SV beskytte de truede rovdyrene bedre I regjering? Ja, der skal vi prøve å holde Senterpartiet I øra. Og det vi trenger et sterkt SV på alle disse områdene her. Altså, vi skal ha på lang sikt levedyktige bestander av rovdyr I Norge. Det vi forpliktet oss til internasjonalt gjennom Bernkonvensjonen. Og vi må nå, altså det så mange tiltak en statsråd kunne gjort, faktisk innenfor rammen av det Stortinget har bestemt også. For eksempel, hvorfor kan det ikke være jerv innenfor et ulvesone? Det jo fantastisk, den tar resten av ulvens måltid. Det spiller ingen rolle om det 4, 6 eller 8 flokker av ulv innenfor ulvesonen, for eksempel. Sånn at der kan det også økes ut at vi får konflikter med saueholdet, for eksempel. Rovdyrnemndene og statens rolle må nå ut og ta ansvaret sitt med bedre informasjon, så det ikke idiotiske fake news, men fakta. Bare det hadde vi kommet langt med. Velkommen til Maren Kurdal fra Rødt. Vi går rett på. Rødt sier dere ikke vil sitte I regjering, men har dere noen dyrevernsaker som dere vil presse frem I forhandlinger med en regjering dere kan støtte? Altså, vi har jo veldig mange dyrevernsaker som viktige for oss, og det litt alltid skummelt å si hva man vil nødvendigvis forhandle om før man vet både forhandlingsposisjonen sin og sånne ting. Men en ting som kan bli relevant for oss hvis vi kommer på vippen for eksempel å forhandle om budsjett. Og da har jeg lyst til å trekke frem 2 budsjettsaker som vi har prioritert I våre budsjetter. Det ene å fullfinansiere det å få løsdriftsfjøs I landbruket, sånn at vi får litt fortgang I det. Det har vært provoserende at den fristen har blitt utsatt og utsatt. Og så det faktisk å få til et eget dyreverntilskudd I landbruket, fordi jeg mener det der vi har aller, aller flest dyr, da, og det trengs veldig å gjøre skrep for dyrevelferden I landbruket, og det å gi et eget dyreverntilskudd til de bøndene som
som har bedre dyrevelferd enn bare minimumskravene, i tillegg til at vi skjerper kravene. Det tror jeg ville vært noen viktige punkter for oss da. Nå det jo sånn at kjøttkutt, altså reduksjon av både produksjon og konsum av kjøtt, veldig viktig for dyrene, for naturen og for klima. Rødt sier ikke det rett ut i programmet, men jeg regner med at dere også ser det. Og hvordan vil dere jobbe for kjøttreduksjon? Altså, vi har noen punkter som går litt sånn indirekte på det, og det ene er at vi mener at vi må stimulere til mer frukt- og grøntproduksjon i Norge. Jeg er jo stortingskandidat på Vestfold, her har vi enorm produksjon av grøntsaker, og også vegetarprodukter. Så vi har et eget punkt om å fjerne momsen på norsk produsert frukt, grønt og vegetar. Det tror jeg er et godt grep. Og så er liksom sak nummer to at vi må stimulere til bedre dyrevelferd i kjøttproduksjonen og bruke mer beite, men da er det også meningsløst å importere kjøtt fra utlandet, så der ønsker vi å skjerpe på en måte få lavere importkvoter og i hvert fall redusere forbruket av kjøtt fra utlandet. Det tror jeg er bra for klima og miljø og dyrevelferd. I forhold til beite så er det jo konflikt med rovdyr, og Rødt sier ganske lite om rovdyr, men alle de store rovdyra er jo på rødlista, de er truet, og vi følger ikke helt Bernkonvensjonen. Hva skal Rødt gjøre for de truede rovdyrene? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg skal være helt ærlig at her er det sprikende syn innad i Rødt, litt som den norske befolkningen, tror jeg, og det vitner jo om at det her er en reell konflikt da, som er krevende. Men vi ønsker å satse på mer konfliktdempende tiltak. Det tror jeg er viktig. Og så har vi en sånn at vi legger oss nok midt imellom at det skal gå an å ta ut skadedyr når det er nødvendig, men også at vi vil jobbe for å bevare rovdyrstammene. Så her er vi midt på treet, er bare å innrømme, helt ærlig. Vi er jo ikke helt midt på treet i dagens politikk. Når dere sier bevare rovdyrstammene, vil dere erkjenne dere at de er for lave? Der har ikke Rødt noe vedtatt politikk. Det står ingenting i programmet. Jeg skal innrømme personlig at jeg skulle ønske at vi var litt tydeligere der, men vi har ulike syn som skal ivaretas innad i partiet, så der har vi ikke tatt stilling, rett og slett.